Vært her nede og kjørt før Torstensen. Da vi spente mot vendingen her. Han kjører smalere og bedre spor. Jeg kan få klokka det. Skal vi se på vendingen av Torstensen. Har en mellomtid på 39,84. 39,84. Og alle mine mellomtider, de er da uoffisielle. Bare så det er sagt. Så ikke henger meg etterpå på at de har fått feil tid. Ned mot alternativet. Landar på veien etter han er ferdig med den trange alternativen. Kommer inn mot mål. Og er inne på 1.20. Voss i sin enkel. Hansa mål mot å gå opp her. Hadde en første omgang på 1.20.57. Jo, de gjorde det for deg. Og ladde vel nå for å prøve å slå beste tida si fra første omgang. Vi ser da ned mot 90-graderen. Ja, det er bra driv på den gulf-sponsa-vallen. Vi ser på vendinga. Det han går gjennom 90 grader nå bakken mot skokanten. Ned mot alternativen med Torsteinsen. Mannen ifra Hønefoss. Ser som det går greit igjennom. Og så er du fri, der er full putt. Får vi se da, Svein, hva du får som slutt i denne gangen. Ja, da inne på 1.